Tusen takk for det, president. Høyre foreslår 300 millioner kroner mer til politiet enn de rødgrønne, og det ser ut som representanter for særlig Arbeiderpartiet har vondt for å svelge det. Og i fjor så foreslo vi 200 millioner ekstra. Og som vår gode representant André Dahl pekte på, så må det handles nå for at vi ikke skal miste alle de nyutdannede politifolkene som vi nå får ut fra Politihøgskolen, samtidig som andre politifolk slutter eller pensjonerer seg for tidlig. Så I tillegg så vet vi altså at mange stillinger i politidistriktene holdes vakante, rett og slett fordi at man har en del andre ting å bruke pengene på. Derfor det litt lite betryggende at statsråden ikke svarer godt nok på Stortinget på hvordan han vil gjennomføre økt IT-satsing uten at det går på bekostning av politiets tilgjengelige driftsmidler. Politiet lokalt rapporterer om vakante stillinger, utsatte innkjøp av biler, utsatte innkjøp av utstyr. Og nå sitter jeg i finanskomiteen, og vi leser gjennom der ganske mange svar fra ulike departementer, fra ulike partier sine spørsmål i forbindelse med budsjettprosessen. Og jeg må si, jeg vil anbefale statsråden fra Justisdepartementet å ha en bedre gjennomgang der, for at der noen av de tynneste og korteste, og at man ofte ikke engang gidder svare på en del av spørsmålene som stilles. Se heller på Finansdepartementets praksis, der klarer man å besvare spørsmål som man ikke liker, på en skikkelig måte, grundig og objektiv måte. Flere har vært i salen her i forhold til den årelange behandlingen av analyseinstituttet GENA i Stavanger. Det med forbauselse for oss som ikke sitter i justiskomiteen og ikke jobber med disse sakene nære, hvor langt det mellom de problemene som politiet har i forhold til hvor lang kø det på Rettsmedisinsk institutt, som også har andre problemer, og at man har en statsråd og en regjering som av prinsipielle årsaker, for jeg har fortsatt til gode å finne de saklige årsakene til at man ikke vil bruke private analyseselskaper. Til tross for at GENA kan levere raskere og billigere. Jeg synes statsråden bør ha dette litt mer i mente når han nå verbalt i media har bekymret seg for situasjonen ved Rettsmedisinsk institutt, og viser til at det har vært flere forslag fra Høyre og en hele haug i spørretimen. Høyre vil ha 2000 flere politifolk innen 2015 enn i dag. Det har både representant Dahl og Werp tatt opp i sine innlegg og replikkvekslinger. Så hadde representanten Torve hørt på det, så hadde han også kunne unngått å lese opp det siste avsnittet i sitt manus, hvis man hadde hørt de andre innleggene. Etter hvert som det nå satses mer på politi, mer på domstoler, og også virkning av ny straffelov slår til, så behovet for fengselskapasitet øker. Det ser ikke ut som om regjeringen har ambisjoner om å øke kapasiteten etter åpning av Halden fengsel. Det har vært flere spørretimespørsmål. Andre gangen på rad nå ligger det et forslag, et konkret forslag til justisministeren. I Haugesund-regionen det dokumentert og rapportert inn et behov på 42 plasser, i tillegg til de 18 plassene som eksisterer i et gammelt, uhensiktsmessig fengsel, som knalldyrt i drift, på grunn av at det rett og slett så lite. Regionen har samlet seg om et ønske om et nytt fengsel på kapasitet mellom 60 til 80, og jeg viser spesielt til Høyre og FrP sitt forslag, og Høyre og FrP sin merknader om å forbedre soningskapasiteten i Haugesund-regionen. Den prekær. Vi vet at politiet bruker svært mye ressurser, alt for mye ressurser, som kunne brukt til andre ting, på å kjøre fanger frem og tilbake, og til tider det stor manko på varetektsplasser. Det stort behov for å utrydde flere plasser i en region med 167 000 innbyggere, og et svært oppegående politidistrikt, som altså i dag bare har 18 fengselsplasser. Derfor bør Stortinget støtte vårt forslag i dag, og justisministeren bør ha større oppnåelse og større fokus på fengselskapasiteten etter Halden. Vi kan lese om relativt mange spørretimespørsmål, hvor statsråd Storberget viser til at det kommer en utredning, men det skjer relativt lite.
Representanten Chaudhry mente at Høyre ikke har en alkoholpolitikk, fordi at Høyre støtter dagens alkoholpolitiske satser. Det er ganske merkverdig at dagens alkoholsatser ikke har en alkoholpolitikk, mens morgendagens å ha en alkoholpolitikk. Det høres helt løye ut, når vi i tillegg vet at Høyres alkoholpolitikk også har med lokal skjenkepolitikk og andre tiltak.